Maj-Britt Moser, da er festen kommet, men det har jo vært en fest i hele dag. Kan du gjenoppleve hvordan det var denne dagen startet? Ja, nei, det som skjedde det var at vi hadde labmøte, sånn som vi pleier å ha på mandag, da, som jeg gleder meg sånn til, fordi da presenterer en student, postdoc, eller en doktorgradsstudent dataene sine, og så da har vi en fantastisk diskusjon. Og i dag var den ekstra intens, for det var så morsomme data, så vi holdt på litt lenger. Og så var det en telefon, og så tenkte jeg, nei, jeg trenger ikke ta den vel. Og så tenkte jeg, ok, kanskje jeg burde ta den, for normalt så tar jeg ikke telefonen fra folk som jeg ikke kjenner. Og så tok jeg den, og så da sprang jeg på kontoret mitt og satte meg ned og var sånn, nei, det går ikke an. Send meg en mail, for jeg tror ikke på hva du sier. Men det var sant, og du er Nobelprisvinner sammen med mannen din, Edvard. Og det prosjektet dere på en måte får som internasjonal anerkjennelse for i dag, det har holdt på ganske lenge. Ja, så vi kom nå hit til NTNU høsten 1996, et halvt år etter vi var ferdig med doktorgraden vår. Og da måtte vi starte med labben vår helt fra scratch, og da hadde vi det målet om å undersøke den delen av hjernen som laget plasscellene, da. Men vi visste ikke helt hva vi skulle lete hen da. Så vi gjorde et stort grunnarbeid forut for det arbeidet der vi fant disse gridcellene. Men alt skjedde her på NTNU. Det er veldig viktig å få med seg. Vi er veldig, veldig stolte over å ha jobbet her så lenge og fått den supporten som vi har fått. Ja, for hele dag har du vært veldig opptatt av å dele seieren. Er det et lagarbeid? Det er absolutt et lagarbeid, og vi har hatt et så fantastisk lag. Men de som var sammen med oss opp til vi fant de cellene, og de som jobber sammen med oss nå, supert lag. Og den støtta som vi har hatt her lokalt på NTNU, på medisinsk fakultet og på NTNU generelt, er bare så fantastisk. Og da med forskningsrådet, som er Center of Excellence, eller Center for fremragende forskning, politikere i Norge. Vi har liksom jobbet under en sånn heldig stjerne da, som har fulgt oss av gode folk. Og apropos gode folk, du jobber på Kavli-instituttet. Ja. Hva er Fred Kavli betydd? Fred Kavli var en fantastisk person, og med de visjonene som han hadde, og sier at det, vi trenger grunnforskning, og den støtta vi har hatt fra Kavli Foundation, med å gi oss en permanent finansiering, en permanent støtte, og det å ta oss inn i den internasjonale familien som disse her Kavli-instituttet og Kavli Foundation representerer, var helt enormt. Så det er fryktelig, fryktelig trist at Fred ikke er nå, for jeg tror han ville ha gått sånn, ja! Og så er han norske!